Det er virkelig sambastemning her. Ja, nå det sambastemning. Jeg har tatt med meg fløytist i Plumbo Glenn og sambakongen fra Sande. Det er mange som har med seg gjest her i dag. Vi får begynne med en gang. Kan du si noen ord om Lars-Erik og Maria? Jeg synes de er utrolig flinke. Jeg har trodd at hver gang han tar ved gitaren til Lars-Erik, så kan han også ta både buksa og genseren egentlig. Kleen helt naken, han blir litt sånn, men nå så har han, han stiger og stiger altså. Begynner å få greie på det. Virkelig. Veldig flink. Det er bra. Det er gode ord. Er det deilig å ha med seg noen gode kompiser i publikum som støtter deg litt ekstra? Ja, ja, selvfølgelig. Og nå er vi faktisk ikke på bånd heller. Det er bra. Ja, vi kan se her hvor mange poeng dere fikk. Dere fikk 23 poeng. 3 seksere og 1 femmer. Ja. Det er ikke så verst det. Nei. Dette går bare oppover det nå. Ja. Men det her er jo egentlig det farlige skiktet der man ligger litt sånn nedre, midt nedre. Ja, vet. Det kan du alt om, Maria. Historisk så har det vist seg å være et veldig farlig sted å ligge. Så, nei, men vi skal ikke ryke i kveld. Nei. For dette her en festkveld, og det har vi bestemt oss for. Så vi skal ikke ryke. Så greit det bare. Litt sånn kostymegreier her. Det fast lavenskjole, fast fant vi. Ja, og lampeskjerm. Jeg begynte meg med lampeskjerm. Så der, gammel lampeskjerm. Jeg synes at du er så utrolig flott. Ja, du er kjempeflott i kveld. Jeg følte meg litt flott helt til disse her kommer og bare, ja, så det fest i laven. Kompiser som ødelegger den dårlige stemningen, det er ikke bra. Ja, ta pipen fra hun også. Ser utrolig bra ut. Men det var en dårlig ordforråd, og da er det ble, rett og slett. Hva var det du kalte dette her? Lampeskjerm. Sånn gammeldags, sånn... Du hadde et ord på det. Storlampe. Gillander? Nei, det noe annet, det. Ja, det sånn... Det jeg ikke. Nei, det det ikke. Det ser veldig bra ut. Nei, ja. Nei, vi har kost oss veldig, og skal vi koste oss enda mer. Ja. Men hva synes du om tilbakemeldingene fra dommerne i dag? De litt ekstra strenge i dag? Nei, jeg vet ikke. Hva synes du? Nei, jeg synes de var egentlig... Og sånn på det jevne synes jeg var ganske reale. Så var det jo noen de var ganske snille mot, og så var det noen de var litt kjipe mot. Men sånn er det jo alltid. Ja. Man er ikke helt enig, ikke sant? Men derfor har man publikum som kan veie opp, og så blir det bra til slutt, ikke sant? Mm. Så nå satser dere alt på publikum, egentlig? Ja, nok en gang. Ja. Nok en gang, det er det hjemme. Men har Plumbo-fansen fortsatt mer igjen på kontantkortet til å kunne stemme, da? Ja, de har ikke kontantkort. De har jo ordentlig abonnement. 3 minutter i måneden, da er internett og hele greia. Ja. Så her er det bare å stemme? Her er det bare å stemme. Ja. Super, og lykke til videre i hvert fall på når resultatene kommer. Det blir kjempespennende. Takk for det. Takk.